spiller, som gjerne ligger på den treeren hit. Gjerne ligger og spiller og innspill på den siden. Da ser vi at du kan komme blindt, nei, tomt nå, og bli inn på den treeren. Hvis den treeren går fram, så kan du rykke bak i det rommet. Eller motsatt, skjønner du det? Akkurat samme, ja. Med samarbeid med linje. Ja. Bra, tolerar. Sånn, ja. Se nå. Ok. Bra vurdering. Se på linja. Sånn, ja. Rett bak. Sånn, ja. Bra. Vinse. Tre mot to. Kun skudd fra bakken. En av dere går ut. Utsida, 9 meter. Ligger vi bare og pumper på. Kun skudd fra bakken på rom. Kort skuddavvikling. Bruk litt kort inn. Ja. Dere bare spiller vanlig, men dere får ikke større fart enn fra kjæla inn. Dere må jobbe hele tiden. Fra 10,5 til 9 meter her når dere ligger og pumper på. På det rommet, det rommet, det rommet. Helt tiden. Ja. Ja. Ingen overganger og ingen kryss eller noe. Bare ligge og pumpe 3 mot 2. Da kan vi kjøre. Og fart inn med ballen. Kom an, kom i fart. Og nå setter du på. Bra. Dere trener på å angripe på rom. Og så, når dere kommer her, så er det litt som mange av dere som lander parallelt inn sånn. Så motta ballen her, beredskap, skudd, så skulle du spille ballen etter posisjon ut igjen her. Hele tiden, og prøve nå, som jeg sa i stad, å føre ballen herfra rett opp. Det skulle ta litt lang tid, ikke det helt jente nå. Ja, fra bakken, kom an. Og tempo ballen da. Oppe på, kort til ballen. Greit. Neste. Bevegelse rett mot mål nå i rommet. Du søker ut sånn, ja. Og der er det skummelt. Bra skum. Spiller vi bare ballen til forsvarsspilleren. Og så vil jeg at vi går tett på når han skyter da. Vi ser at skyten er stor avstand i forsvaret ofte. Gå tett på her, og tørre å bruke kroppen hennes. Så skyter hun. Tett på, og skyte i den firkanten her. Tørre å skyte rundt kroppen. Spiller ball, et steg, og så går du gjerne litt fram. Mot sånn som du vil åpne forsvaret. Ja. Mot kroppen hennes. Sånn, ja, perfekt. Det skuddet må du jo bruke mer. Nærmere kroppen, Tina. Tettere på. Bra skudd. Tett på nå. Bra. Ok, får jeg en i midten som spiller opp lenger, eller valgfordeler. Så litt mindre aktiv i forsvar nå. Så vil jeg at du trener på følgende. Angripe litt pådrag her, med ballen fra Marie. Så står du sånn i forsvaret. Og tørre å skyte over her, og gjerne ned mot på den siden. Så du ikke kveste forsvarsspilleren. Du trener på den og angripe her. Gjerne med litt lav arm, så du får armene ned, og så over her. Vanskelig skudd å stoppe, får du til det. Forsvarsspilleren da kommer mot rett over skulderen. Det er ikke så enkelt, men jeg kan trene på det. Må du gå tett på forsvarsspilleren. Sånn, ja. Du klarer å ha litt dyrke på forsvarsspilleren og få en flat hoved. Ta fram med et sånn type skudd. Han går litt lengre fra. Du kan bare stå litt sånn, så du tar det skudd. Litt lengre fra. 8,5. Sånn, ja. Kommer tett på der, kort tid. Sånn, ja. Pådrag fra høyre. Tina, er det en av dere? Her. Så vi bytter kryss, kommer du inn i treaksjonen. Så vil jeg at du prøver å gjøre det du kan for å toppe henne. Jeg som midtbekk, litt glem Solberg-takter, inn på den spilleren her. Og ta den spilleren her, og bli stående i krysset. Skudd. Gjerne, her. Og sammen med oss, skudd, eller bekk-bekk. Skyter rundt toer. Samme som i stad. Alle med på det? Hvis du går litt fram da. Da kjører vi kun mot venstre, hva siden det er for mange. Her, er fra bakken her helst. Gjør det som er følelsen naturlig, ja. Må gå litt fram i midten forsvaret nå. Prøv da å legge det krysset sånn at han har litt utside tre. Ja, vi kjører her til bunnen. Kjører bare mot venstre.
Sånn, ja. Hold igjen. Og samme nå. At vi med arbeidsvei, når vi kommer inn nå, så kommer du inn, og så bevegelsen din sånn. Rett I fanget, prøve å tenke på arbeidsveien din her. Hvis du krysser opp meg og bare tar med deg en ball, så det naturlig for meg å komme inn sånn. Jeg vil at den forsvarsspilleren skal komme til meg, og ikke motsatt. Jeg vil gjerne ha henne ditt, for da kan jeg få samarbeide med linjespiller, eller spille en ball her over. Men ikke at dere angriper rett mot mål hver gang, men foten kan gå til å være litt skrått. Da får du også kanskje noe større rotasjon I overkroppen med skudd. Kom an. Tenk på arbeidsveien, hva som mest naturlig for deg kan. Bra! Sånn, ja. Det bare å kjøre midtkryss mot Breistøl, eller? Mot 6-0. Det mål, det ikke det? Neste. Et steg, sånn, ja. Bra. Dere litt mer nå ut av midtbekken. Sett ut pådrag her. Kommer du inn I kvart, samme. Oi, sorry. Bryter du rulla litt over, så gjør vi samme krysset her, sånn at dere må flytte dere derfra, over hit, på utsiden av treene. Du angriper utsiden tre hele tiden. Ok? Kjører vi. Ja. Ballen I midten, så tropper du på 9 meter den første gangen. Kom an. Fot der, der. Bryter rulla, og litt hurtigere, kom an. Sånn, ja. Rett opp. Og så ny posisjon her, borte. Så kan man skyte rundt to. Sånn, ja. Bra, kryss. Hammer midt over blokka, hammer på siden. Trenger ikke å skyte over blokk. Skyte på rom. Bra. Rask ut. Akkurat samme nå. Legger midtkrysset. Står. Når vi kjører midtkryss denne veien, så står du høyre 3, du venstre 3, du 2-er. Kan vi kjøre begge veier, så bytter vi bare roller hvis at ytterste blir 2. Dere med? Ytterste blir da 2 når vi kjører denne veien. Akkurat samme nå, nikker vi samarbeid med linjespiller, kan også få lov å klive. Og det litt av grunnen til at jeg snakker om arbeidsveien. Så jeg får den treen hit. Hvis jeg da kommer sånn, så det ikke så enkelt å filte, men for eksempel på et jubbespill, når jeg kommer inn her, at jeg har den arbeidsveien til å kunne gå og endre zonene, samarbeid med linjespiller og spille ballen over. Så vi gjør nå akkurat det samme midtkrysset. Kommer vi over, kan vi spille inn på den siden her, hvis du holder den treen. Kan klive over, selvfølgelig skyte eller spille ballen. Bekk, og skudd rundt to. Så der du to der, når han krysser på den da. 7 baller, så teller vi. Og får litt killinstinkt nå. Han bra. Så skudd rundt to. Bra måldagsspill, 1-0. Neste ball. Tempo I gang da. Gjerne bryter rulla litt tydeligere. Gjerne går litt inn. Gjerne bryter rulla litt inn. Så skudder hun 2. Bra. Egentlig jobber så mye sidelengt uten meg 2-er. Sånn ja. Der, så skudd. Der nå, alle enheter. Så vil du havne inn I forsvarsspilleren neste hver gang. Når du får ballen her over, så må du jo stemme her, sånn. Her bruker en klassen her, og så kommer skuddet. Du bare fortsetter å løpe, og så går du inn I forsvarsspilleren for ikke skudd. Vi ser noe datt, jeg kommer litt av tellingen. 7 fra nå! 7 rundt opp. Bra, Marie. 1-0! Sett på! Sånn, ja, bra! Bra, herlig! Bra bevegelse! Samarbeid med linjespiller, jobber fra bakken, hele tiden ligger her, prøver å få på deg den skulderen her, endre zonen ditt, bruker de nå. Står dere på 9 meter, så vil jeg at dere hele tiden, når hun går fra side til side, hvis Marie angriper her, vil jeg at dere finter innover, så hun får flytte av seg her, angriper samarbeid der, jobber med skutt fra bakken og innspill. På ballen ditt, finter du innover, så hele tiden holder presset. Hva? Du bare noen halve. Bare står der. Ja, klar. Sett til trykken da. Her en mål. Bare å stå og skyte hvis det opplagt. Sånn, ja, perfekt. På modet, så kommer sjansen. Jobber fra side til side nå.
Nei, ja, ærlig. Det riktig. Det bare å klinke til. Tempo, flytt til beina. Og det litt bare å se av. Du vet at du satser litt. I stedet for å ta med deg vann og sånn, satser direkte her, så du får ball. Og da kan du også endre zone her. Du kan gjøre en tomme vekskjær. Legge deg som innspiller, det liksom for at du gjør de bevegelsene i forhold til hva hun satser, og du vet at hun satser innover, ikke sant? Siste to. Klikk. Timing. Mer utfordring til. Ikke vinkel mellom greiene. Bra. Så presser du, gir du gjerne noe dypt. Så får du den bevegelsen, kjenne at du kan. Siste år. Så kom, flytta hit, sånn ja. Kom igjen, fortsett. Flytta til den treen der. Kom, ja. Det er greit. Takk skal du ha, jenter. Applaus for dere.